Det vi gjorde I forrige time var å på en måte innså det faktum at det ganske mye arbeid å regne ut en kovarians. Det Nils gange Marius antall ledd som blir I den summen der når vi skal regne ut kovariansen. Det en setning som I en del tilfeller kan gjøre at det omstendelige arbeidet her blir redusert og blir arbeidsbesparende. Og det følgende setning som står øverst på side 148. Så la oss gå dit, øverst på side 148. Setning side 148. Og setningen dreier seg om kovarians da, og la x og y, x og y være stokkvar. Og det nesten sånn at de til det kjedsommelige gjentar og skriver opp når vi har en setning eller har en definisjon for å understreke det faktum at det kapittel 6 dreier seg om, det dette stokastiske variabler. I motsetning til kapittel 1 da, der ting dreier seg om observasjoner, og ting empirisk. Og da skal vi vise en setning. Kovariansen. For kovariansen så gjelder da en setning som vi bare skal skrive opp, uten bevis. Nemlig kovariansen til x og y, det det samme som forventninger til produktet minus forventninger av de individuelle stokastiske variablene. Og den her kan være nyttig å bruke I en del sammenhenger. Som gjør at regninga og utregninga av kovariansen blir arbeidsbesparende. Kan gi arbeidsbesparing. Nå vil jeg gi en kommentar som atter en gang faktisk ikke står I kompendiet. Så vi tror at vi får plass til det her. Det blir en veldig kort kommentar. Jeg tror faktisk vi får plass til det her, øverst på side 48, eller her oppe på side 48. Så en av disse plassene her, så kan dere legge inn følgende kommentar på side 148. Kommentar. Side 148. Skal vi ta og prøve oss og se hva som skjer når x og y lik? Altså, som vi sa I forrige time, når den stokastiske variabelen korrelerer med seg selv. La oss prøve. Kovariansen av x og x lik. E av x gange x gange x minus e av x gange e av x også der. Kjøper dere det? At det her det samme som om vi vil, skal vi se hvordan vi skal skrive dette. Ok, en av dette her e av x I andre på denne måten. Kjøper dere den? Det jo rett og slett det faktum at om du har a gange a, så det a I andre. Right? Og her da, hva blir dette? E av... Ja, stemmer det? E av x I andre blir sagt her. E av x I andre. Og hvis vi skriver opp igjen det her da, så får vi nå den karen her, e av x I andre, minus... Den karen der, I andre. Og med den karen der, så mener jeg hva for noe? E av x. Riktig, det helt rett.
Så satte vi to strek her. Og så satte vi to strek her. Har dere sett den setningen der før? Ja, en gang til. Variasjonssetninga. Kanonbra. La oss finne den en gang til. Så kan jeg slå opp på det her i kompendiet, så dere slipper. Skal vi se. Ja, flott, takk. På side 124, der lærte vi om denne setninga. Også forrige time så lærte vi at hva er kovariansen av x med seg selv? Det er bare vanlig varians. Med andre ord, variansen er lik den tingen der. Så med andre ord, vi reproduserer variasjonssetninga. For det tilfellet når vi har den stokastiske variabelen med seg selv. Kanskje på en enklere måte å si det på. Dette her er den, hva for noe? Generelle variasjonssetninger. Det står ikke i kompendiet, men vi kan gjerne skrive det for vår egen huskedelskill. Vi kan kalle den her generelle variasjonssetning. Variasjonssetning. Fordi at når x og y er lik, så ser vi da får vi tilbake igjen det gamle vi har lært om før. Kjøper dere den? For det, vi kan nesten innså det med en gang. Skal vi ta og blåse opp den der vanlige variansetningen. Vi kan nesten innså det med en gang med stirremetoden. Dette er den vanlige variasjonssetningen. For når x og y er lik, hva er kovariansen da? Det er det samme som... Da blir det her, går mot da, jeg skriver bare en pil, ikke likhet, for det generelt så kan det være forskjellig. Men hva blir det her i det tilfellet når x og y er lik? Så er kovarianten det samme som vanlig varians. Og det her, det ser vi om en gang kan bli når det så blir lik. Right? Og e av x og e av y, når de her blir lik, e av x og e av y, det blir da de samme e av x. Det her blir bare e av x. Så det blir e av x i andre. Slik at den setningen her nå, det er bare den generaliserte variasjonssetningen. Og det jeg har skrevet på tavla nå, det er omtrent det som står her med tekst. Så hvis vi kaller den her for den generelle variasjonssetningen, så skal vi også gjøre et spesialtilfelle av det her. Og det tror jeg at vi skal ta og formulere i egen setning. Ja, det er faktisk en egen setning, og jeg er fortsatt nå på side 148. Så setningen på side 148. Vi går for det spesialtilfellet når x og y er uavhengig. Altså, eller ukorrelert om du vil. Dersom, skal vi se, dersom x og y er
uavhengig, det vil si, er noen som husker hva det betyr, at hvis e av x gange y, hva det likt dersom de uavhengig? Så produktet av forventning forventning av produktet. Hvis og bare hvis vi har uavhengighet. Så det her gjelder hvis og bare hvis. Så dersom vi har ulikhet mellom de stokastiske variablene x og y, så gjelder dette. Er dere som husker dette her? Vi kan se tilbake på det senere. Men dette er det kravet vi hadde, at dersom de oppfyller dette her, så er de uavhengige. Da er, og hva kan vi da si om kovariansen? Den er null. Da er kovariansen til x og y, den er lik null. Altså, x og y er ukorrelerte. Altså, x og y er ukorrelerte. Ja, vi skal ta oppsummere det ganske snart. Men la oss nå gi noen kommentarer på dette her, som er helt analog med det vi så i kapittel 1. Så hvis vi nå går på side 150. Litt rot i papirene her. Der er vi, ja. På side 150 så skal vi oppsummere litt av det her, som er nøyaktig det samme som det vi gjorde i kapittel 1. Og det som står her er nøyaktig det samme som stod i kapittel 1, det er nesten bare copy and paste. Så vi hopper over det, og så definerer vi oss den her. Definerer vi oss korrelasjonskoeffisienten rho, som ser ut som en P, men det er den greske bokstaven rho. Og det blir da helt i samme stil som det vi gjorde i kapittel 1, og som har helt de samme matematiske, eller statistiske om du vil, egenskapene. Så la oss definere og gå på side 150. Definisjon. Definisjon, side 150. Korrelasjonskoeffisient. La x og y være stokastiske variabler, så la meg skrive det. La x og y være stokkvar. Med korrelasjonskoeffisienten mener vi da korrelasjonskoeffisienten. Koeffisienten rho av x og y. Så mener vi da. Korrelasjonskoeffisienten til to stokastiske variabler er det samme som kovariansen delt på produktet av standardavviket mellom disse korrelasjonskoeffisientene. Og standardavviket, det er det samme som kvadratrota av varians. Så
Så vi kan gjerne skrive sånn hvis vi vil. Så dette her på en måte samvariasjon eller korrelasjon til begge to. Dette et mål på spredningen til den ene, og spredningen til den andre. Spredning. Spredning x. Spredning y. Og det her altså samvariasjon mellom x og y. Samvariasjon mellom x og y. Om vi ville, så kunne vi skrive sigma her i stedet for. Så vi kunne ha skrevet den formelen på denne måten her. Det på en måte ett fett. Fordi at denne sammenhengen der, at standardavvik i kvadratrot av varians, den gjelder alltid. Så nå kommer kommentarene som vi har ventet lenge på. Det det som står på side 151, som helt analoge med kapittel 1, men vi skal spandere på oss og se på en gang til, for det så viktig. Kommentarer. Kommentarer. Og nå jeg på side 151. Ved å dele eller normalisere, det et ekstremt viktig ord. Ved å normalisere kovariansen med standardavviket, så får altså korrelasjonskoeffisienten følgende egenskaper. En normalisering. Normalisering. Så betyr det at den her korrelasjonskoeffisienten må ligge igjen mellom 0 og 1. Så pluss og minus 1 ekstremtilfellene av korrelasjonskoeffisienten. Og da har vi hva for noe? Hva det som karakteriserer de ekstremale og ytterpunktene når korrelasjonskoeffisienten pluss 1 og minus 1? Jo, det var veldig riktig sagt. Det en lineær sammenheng mellom x og y. Så dette her en lineær korrelasjonskoeffisient som sier noe om hvor stor grad x og y lineært korrelert. Så hvis vi skriver det lineær korrelasjonskoeffisient QF. Så dette faktisk en lineær korrelasjonskoeffisient, så en mål på grad av linearitet. Og så kan vi ta kommentar 2. Det at dersom ro x, y lik 0, så betyr det at den ukorrelert. Kommentar 3. Dersom ro x, y lik minus 1,
så det altså en negativ korrelasjon. Og det betyr at det en lineær, eller negativ lineær om du vil da, lineær sammenheng mellom x og y. Altså det faktisk, dersom korrelasjonen eksakt lik 1, så det faktisk en eksakt korrelasjonskoeffisient. Eller en eksakt lineær sammenheng mellom x og y. Så korrelasjonskoeffisienten 99, så kan vi gjerne si at det 99% en lineær sammenheng mellom x og y. 4. Når rho x y lik pluss 1, vi trenger ikke å skrive pluss 1 en gang, så jeg bare dropper det. Når det ikke står noe foran der, så er det underforstått at det pluss. Hvis det negativt, så må vi skrive det eksplisitt. Så det måtte vi her. Og her slipper vi å skrive noe. Da det en positiv korrelasjon mellom de stokastiske variablene x og y. Og så det egentlig å gjøre sånn, som det her. Jeg skriver bare sånn. For det betyr at det den samme som her. Den linjær, man kan gjerne si en positiv linjær sammenheng. Og så da går linja oppover. Eller en negativ linjær sammenheng. Så går linja nedover. Og som før, den femte og siste kommentaren. At rho xy benevningsuavhengig. Benevningsuavhengig. Og det faktisk noe vi skal regne på snart, fordi at det her bare et tall som ligger mellom minus 1 og pluss 1. Det ikke noen benevning. Det ikke dollar, det ikke kroner, det ikke meter. Det ikke timer, det ikke måneder. Ubenevnt. Fordi at når vi... la oss si da, at den her har benevninga norske kroner, så har også variansen det samme. Norske kroner. Slik at da vil jeg kansellere på følgende måte. Jeg skal bare skrive en liten kommentar her. At hvis det nok oppe der, at denne har nok, da vil variasjonen være kvadratrota av nok gange kvadratrota av nok. Ser dere at benevningen forsvinner? Så stryk den, for da kvadratrota det samme som opphøyde riktig, gange opphøyde en halv. Det en hel. Så da blir nok opphøyde en hel nedenfor, og også nok opphøyde en hel overfor, og da kansellerer den. Det var kommentar 1. Kommentar 2, som på side 152, det noen viktige kommentarer som vi må spandere på oss og skrive ned eksplisitt. Og jeg skal nå i neste uke bli ferdig med kompendiet. Del 2, og deretter så skal jeg bli ferdig med formelsamlinga. Og det kan hende at jeg skriver det her i formelsamlinga og har det med i formelsamlinga. Det her alle disse kommentarene, for det at det er mulig å gjøre det i hvert fall, for det er litt forvirrende alt det her spesialtilfellene. Noen kommentarer, romertall 2. Noen kommentarer.
romertall 2, og da jeg på side 152 I kompendiet. Uavhengighet et sterkere krav enn ukorrelert. Og la oss bare skrive det som første kommentar. Uavhengighet et sterkere krav enn ukorrelert. La oss gi noen eksempel på det her, og vi skal snart også I morgen ta noen eksempel på det, så gjør det at det blir lettere å forstå. Teorien litt tørr, men la oss bare gå gjennom det, for da skjønner vi mye mer når vi gjør eksempel. Dersom X og Y uavhengige, så de også ukorrelerte. Skal vi se, det tror jeg bare vil skrive opp matematisk, for det enklere å forstå det faktisk, mer kompakt. Og da skriver jeg det sånn, altså uavhengig, det impliserer ukorrelert. Så det her på en måte sterkere krav, og det her et litt svakere krav. Slik at hvis det uavhengig, hvis to stokastiske variabler uavhengige, så de også ukorrelerte. Men andre veien ikke alltid riktig. Noen ganger det riktig, men ikke alltid. Om to stokastiske variabler ukorrelerte, behøver de da å være uavhengige? Nei. For det bare denne veien her, det kun den veien der, som gjelder generelt. Den gjelder alltid. Mens den andre veien gjelder som regel ikke, eller sånn gjelder av og til, men ikke alltid. Ok. La oss, skal vi se. Du vil viske ut det der, så slipper jeg å bruke så mye tavle. La oss se på kommentar 3. Kommentar 3. Men dersom vi har at korrelasjonskoeffisienten, hvis den lik 0, da også kovarianten lik 0. Og da det ekvivalent med, altså det går begge veier her. Legg merke til det. Her går det begge veier. Da gjelder at E av x ganger y det samme som produktet av dem. Og det her går begge veier. Dersom korrelasjonskoeffisienten null, eller kovarianten null om du vil, at de ukorrelert, da gjelder det at forventninger av produkt produkt av forventninger. Men hvis dere får oppgitt dette I en oppgave, så vet vi også at kovarianten null. Altså det går begge veier. Og det her tror jeg vi skal spandere på å skrive en pil her nå. Her, den pilen her nå, på side 152. Så skriv her, begge veier, det ekstremt viktig. Begge veier. Begge veier.
Og det her kaller seg ekvivalenspiler. Ekvivalenspil. Det betyr at den her ekvivalenspil. Men her skriver vi kun én vei. Her gjelder det bare den ene veien, men ikke den andre. Og da kaller jeg dette en implikasjonspil. Implikasjonspil. Altså, det ene impliserer det andre, men ikke nødvendigvis andre vei. Og det her betyr altså ukorrelerte. Og ukorrelerte, er det den sterke eller den svake egenskapen eller betingelsen? Svake, det er riktig. Så hvis vi skriver den her da, svak. Så det betyr her at hvis vi får oppgitt dette her, så kan vi bare si med helt sikkerhet at det er den svake antagelsen som gjelder. Men det behøver ikke å være den sterke antagelsen som gjelder. Det behøver det ikke være. Men vi er garantert at den svake gjelder. Det har vi en garanti for. Men vi har ingen garanti for at den sterke gjelder. Det kan det gjøre i noen tilfeller, men generelt så vil det ikke gjøre det. Så selv om dette gjelder, så behøver det ikke være uavhengig. For vi kan bare garantere den svake betingelsen. Og den svake betingelsen er at de stokastiske variablene er ukorrelert. Vi vil ta et veldig kort eksempel for å illustrere det jeg nevnte tidligere om at den generelle variansetningen er arbeidsbesparende. Riktig. La oss se et eksempel på det. Og nå går vi faktisk et par sider tilbake da, men det får vi bare leve med og gå på side 149. Så hvis vi går dit og fortsetter med et eksempel, og vi blir bedt om å regne ut kovariansen, vi blir bedt om å regne ut den svake, blir vi bedt om på side 149. Den svake egenskapen er vi på jakt etter først og fremst. Så vi kan gjerne skrive det om dere vil på side 149. Svak egenskap. Altså svak sammenlignet med uavhengighet, som er den sterke. Og da kan vi bruke den generelle variansetningen. Og den sier jo at den generelle variansetningen sier at det er samme som x ganger y minus e av x ganger e av y. Men det vi har gjort før, det vi gjorde på side 145, tror jeg det, så har vi tidligere regnet ut det produktet der. Det gjorde vi i en tidligere oppgave, i et tidligere eksempel.
typisk oppgave A I øving eller oppgave A I eksamen. Så denne her har vi regnet ut I oppgave A, og det var 9,8 millioner. Og den karen her regnet vi også I oppgave B, for eksempel. Og det var forventningen, det var 100. Og den her, den vi også regnet ut I oppgave C, for eksempel, så var 100 000. Så dette her det samme som 9,8 millioner, ja. 9,8 millioner minus, og hva det her? 100 ganger 100 000 10 millioner. Og 9,8 millioner minus 10 millioner. Det minus 0,2 millioner. Men det 0,2 millioner det samme som 200 000. Kan vi skrive nok bak da? Det burde vi kanskje gjøre her. Faktisk nok. Sånn. Ja. To strek foran og to strek bak. Var dette enkelt, eller? Var dette arbeidsbesparende? Den generelle variantsetningen vår venn? For det ikke så kult å holde på med Nils gange Marius antall ledd, og det fort gjort å gjøre feil. Men det veldig sunt å gjøre det I en del ganger I livet, og har gjort en del sånne regneoperasjoner, bare for å se hva som faktisk foregår. Som de sier I USA, behind the scenes. Det som foregår behind the scenes, det definisjonen av de lange utregningene vi hadde på 6 ledd, så tok jeg hel side. Men disse sterke, kraftfulle læresetningene, eller teorema som det heter, og I dette tilfellet den generelle variansetningen, så kraftfull at vi Slipp å gjøre alle den detaljerte regningen, og slipp unna med bare så enkel kort regning. Jeg foreslår følgende, at vi fullfører det kapitlet her I morgen, og så kommer jeg å jobbe som bare det I helga for å bli ferdig med kapittel eller del 2, Og så legger vi den ut på front eller på Himolde X tidlig neste uke, slik at alt klart til forelesningen var I dag. Så da snakkes vi I morgen, og så I morgen har vi også øvingsteamet. Og jeg kommer til å være der I morgen og hjelpe dere.